Du er greit. Så flott. Velkommen til ekstramøte i utvalg for næringsutvikling og drift. Det er jo en lang sakslista med mange søknader til næringsfond i dag, så det blir spennende. Vi begynner med å ta et lite opprop, tenker jeg. Stian Lavik er her, Mabel Johansen. Ja. Øyvind Batshaug har meldt forfall. Der er det ikke møtende vare. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Fuglesnes Greve. Ja. Liv Hopland van der Koy. Ja. Og Yngve Wallaker er ikke kommende nå. Der har vi varamann Heine Fyllingsnes. Ja. Da er vi seks møtende, og vi er vedtaks før. Da går vi til sak 05921, godkjenning av innkalling og sakliste. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Det kan jeg ikke se. Da anser vi det for å være enstemmig godkjent. Så har vi godkjenning av møteprotokoll, sak 06021. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Det kan jeg ikke se. Da er det samrøystes vedtatt. Da går vi til... Da er vi faktisk kommet til søknadene om næringsfondet, og da jeg skulle for så vidt ha tatt opp i sak tidligere, men da har vi jo noen ting som vi har gjort til en praksis når vi behandler disse sakene. Det ene er at vi gjerne åpner for en litt sånn generell innspillsrunde før vi går i gang med enkeltsakene, hvis det er noen som ønsker det. Og så har vi også hatt tradisjon for å lukke møtet når vi kommer til de konkrete søknadene, sånn at vi ikke risikerer å drøfte forretningshemmeligheter eller enkelt sensitiv informasjon om de ulike bedriftene som har søkt. Og så har vi en forespørsel om vi kan ta, når vi kommer til de konkrete sakene, om vi kan ta sak 079 før de andre søknadene, og det dreier seg om at der har Yngve Wallaker meldt at vi må vurdere hans inhabilitet. Og da har vi en varamann som kan møte i første del av møtet, sånn at det praktisk sett hadde vært fint å kunne ha tatt den saken tidlig. Ellers så kommer vi jo også til å få en orientering av Baste Tveito, så den får vi ta når han kommer, når det passer innimellom her. Nå ser det ut som en fornuftig vei videre. Det nikkes, det er bra. Så da tenker jeg at før vi starter på sak 079, da, som vi tenkte vi kunne ta først av disse søknadene, så kan vi åpne for litt sånn generell drøfting rundt dette her, hvis noen ønsker noe. Det hadde jo for så vidt også vært interessant å høre om noen i administrasjonen hadde lyst til å komme med noen betraktninger om hvordan en har forberedt til denne søknadsrunden. Det er jo selvsagt krevende når vi har så mange søknader og så lite penger å dele ut. Men det er godt vi har noe. Noen som ønsker ordet. Vær så god, Tove. Ja, det har vært interessant å kreve det. Vi har fått inn 40 søknader, og vi har jo en pott på 700 000. Og det er søkt for 8.390.000 ca. Og prosjektkostnadene er stipulert til 21 millioner av veldet. Så det har vært utfordrende. Det er jo fantastisk at det kommer så mange søknader, at det er så mye kreativitet og innovasjon og skapekraft der ute. Så vi håper jo at flere vil søke igjen da, selv om vi ikke kunne møte så veldig mange behov i denne omgang. Vi har jo tatt utgangspunkt i vedtektene og tenkt på sysselsettingsvekst, innovasjon, bærekraft, og så videre. Vi har prøvd å møte store og små, men det har jo vært utfordrende, og utvalget har jo tidligere vedtatt at en ønsker å satse på kanskje litt færre, men mer bærekraftige prosjekter, så det har vi prøvd å imøtekomme. Vi har vært mange runder, og vi tror vi har landet på noe som vi er trygge på i hvert fall. Ja. Takk. Takk for det. Liv, vær så god.
Ja, det er bare sånn en generell betraktning at det er jo utrolig trist at vi har så lite penger å dele ut når det er så mange kreative sjeler der ute som vil starte med noe. Men da har vi jo gode argumenter å ta fram i neste budsjettrunde og prøve å få mer inn på fondet her, for dette skulle veldig gjerne ha delt ut midler til flere. Så vi håper at de holder ut selv om de ikke får midler denne gangen. Takk. Takk for det. Da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet. Vi er jo litt på siden av sakssystemet her nå, så det er så vidt greit. Jeg minner om dette rekkenarket som var sendt ut på forhånd. Det kan jo være greit å ha oppe hvis en ønsker å ha oversikt over alle søknadene og innstillingen i ett blikk etter som en går nedover. Jeg rekner med at alle har fått det utsendt, Arthur, stemmer ikke det? Jeg ser du nikker i alle fall, selv om lyden din er av, så da rekner jeg med det. At det helt rett. Flott. Da foreslår jeg, hvis utvalget er enig i det, at vi lukker møtet, og så går vi til de konkrete sakene og behandler søknadene nedover. Hvis noen som er uenig i det, så får de gi et signal her på Teams. Det kan ikke jeg se, så da får du avslutte opptaket, Arthur.